Hei, jeg heter Alexandra Gruppesølen og festivalsjef for Oslo World Music Festival. Det som så fint med sommeren I Norge, at det så mye bra musikkfestivaler man kan besøke. Særlig for oss som jobber med en høstfestival. Akkurat nå vi på Førdefestivalen, og vi har hørt masse bra konserter, truffet veldig mye hyggelige folk, og nyter ellers sol og måkesfrykk når de her. I likhet med vår kjære statsminister Jens Stoltenberg, så har vi latt oss inspirere til å gi dere denne lille hilsen på Facebook. Han lovet det norske folk at han skulle øve seg flere ingenting. Vi kommer til å gjøre en del ting I ferien, og kanskje gjøre oss bitt litt I ramp I å ringe. Derfor, Ole, god sommer!